Hei, velkommen tilbake. Så hyggelig at du her akkurat nå. Dette kurs og terapi med Stefan Lundberg. Og som jeg har sagt før, det jeg som Stefan Lundberg. I dag skal vi ta oss av 10 ting for en bedre hverdag. Det 10 ting, det 10 små ting som du kan gjøre for å få en bedre hverdag. Og vi skal begynne med å være bevisst sin fremgang. Hvor viktig det å være bevisst når man faktisk gjør noe som fungerer eller som ikke fungerer. Så det å være bevisst sin fremgang, det innebærer at hvis du gjør noe, si at du har satt et mål, et delmål eller et mer langsiktig mål, og så klarer du av å faktisk oppnå det delmålet, så du klarer å gjøre den lille oppgaven, eller den øvelsen, eller du klarer å gjøre en ting som du har ønsket å gjøre i lang tid, kanskje vaske et rom, eller ta et ordentlig skippetak hjemme, eller kanskje være flinke med rutiner med barn, med lekser, skole, et eller annet, uansett hva det delmålet eller målet ditt er. Når du klarer det, så er det viktig at du er bevisst og løfter opp den på en måte tanken, og følelsen av at du har klart det. Så det her at du er bevisst din fremgangen, men du må jo si det til deg selv. Og du må kanskje til og med si det til din partner, til dine barn, til dine venner. Og det ikke skryt, det å være bevisst sin fremgang, si at jeg så glad og stolt av meg selv fordi jeg klarte et lite delmål her. Jeg klarte å faktisk si høyt, at jeg skal prøve å hjelpe barna mer med lekser, eller lage mat, eller vaske, eller hva det nå ut og trene, gå til å spise sunnere. Og så klarte jeg det. Det viktig at du sier det til deg selv og til de rundt deg. Det å være bevisst sin fremgang. Del gjerne, lik, legg gjerne noen kommentarer under her. Så vi kan få prata litt om det her, og jeg delar gjerne og skriver litt på YouTube her og på Facebook. Så var litt med i denne samtalen. Tusen takk for at du her i dag. Vi ses snart igjen. Ha det bra.